En gang sto Jesus nede ved Genesarets sjøen, og folket trengte seg om han for å høre Guds ord. Da fikk han se to båter som lå ved stranda. Fiskerne hadde stiget ut av dem og heldt på å skylje garna. Jesus steg ut i en av båtene, den som hørte Simon til, og han ba han legge litt ut fra land. Så satte han seg og underviste folket fra båten. Da han hadde talt ferdig, sa han til Simon: «Legg ut på djupet og set garna, så de kan få fisk.» «Meister», svarer Simon, «vi har strevet i hele natt og ikke fått noe, men på ditt ord vil jeg sette garna.» Så gjorde de det, og da stengde de slik en mengd med fisk at garna holdt på å rivne. De ga tegn til arbeidslaget i den andre båten at de skulle komme og ta i med dem. Og da de kom, fylte de begge båtene, så det var nære på de sokk. Da Simon Peter så det, kastet han seg ned for Jesu føtter og sa: «Gå fra meg, Herre! Jeg er en syndig mann.» For både han og alle som var med han var fulle av åtte og undring over denne fiskefangsten de hadde fått. Like ens var det med Jakob og Johannes, sønene til Zebedeus, som fisket sammen med Simon. Men Jesus sa til Simon: «Vær ikke redd, heretter skal du fange menneske.» Så rodde de båtene i land, gikk fra alt og fulgte Jesus. Slik lyder det hellige evangeliet. De fleste av dere vet hvor sjøen er, og dere har sikkert vært ute på sjøen med båt og fisket. Men så kan du tenke deg 200 meter djupere enn sjøen. 200 meter under havoverflaten, der ligger Genesarets sjøen. Denne sjøen som Jesus var ute på, den blir også kalt for Tiberias, Kinneret og Galileasjøen. Kjært barn har mange navn, og det er den eneste ferskvannsjøen i Israel. Og på denne sjøen så skjedde det mange undergjerninger. Jesus gikk på vattnet, han stilla stormen, og i dag så skjedde det overnaturlig fiskefangst. Og 70% av alt som skjer i evangeliet skjer der omkring Genesarets sjøen. Og denne sjøen, det er den eneste ferskvannskilden, som jeg sa, men elva Jordan, den renner inn i Genesarets sjøen fra blant annet Hermonfjella, ca. 3000 meter oppe. Ferskt, levende, friskt vatten. Og så renner det ut fra Genesarets sjøen, den samme Jordanelva, og så renner den ut i Dødehavet. Og Dødehavet, der er det så salt, 30% salt, der kan ingenting leve. Og hvis dere la merke til under dåpen, så løftet jeg dåpskanna høyt opp. Og det var for å symbolisere at dette vattnet, ja, det kommer fra himmelen, ifra Gud, ifra livet selv, men det kommer også ifra Hermonfjella, og så renner det ned til oss her. Og de folka som ble døpt på Jesu tid, ble døpt i Jordanelva. Vi har en liten døpefont her, for det blir tungvint å reise helt ned dit. Og etter at de har blitt døpt i Jordanelva, så renner vattnet videre og ned i jordas lågeste punkt i Dødehavet. Og der er det så salt at ingenting kan leve. Så dette vattnet kommer fra himmelen, vasker oss rein, og så tek det med oss syndene våre i glemselens hav, i Dødehavet, der det blir utslettet en gang for alle. Der er ikke fisking bare forbudt, det er helt umulig å fiske. I fjor var jeg i 4 dager nede ved Tiberiasjøen.
och fick gå där och uppleva denna bibelske stämningen. Men för 2000 år sedan så var Jesus där. Och han bodde till och med i en by som heter Kapernaum som ligger rättat med denna sjön. Och när Jesus talte, så talte inte han bara ifrån det som stod i Bibeln. Det Jesus talte, det blev Bibeln. Han talte inte med klöktig talekunst, fin retorik och fina sättningar med komma och punktum. Nej, han talte Guds levande ord med en kraft som jag skulle önska att vi kunde få uppleva. Han talte direkt ifrån Guds mun. Och det har nog skett upp genom historien att människor har talat inspirerat av den helige ande, slik att stora mäktiga ting har skett. Men det kommer inte i närheten av när Jesus själv talte. Men själv om Jesus var 100% Gud och talte rätt från den helige ande, så var det slik att när han kom till Nazaret, efter att ha varit i öjdemarka och hade blivit döpt i Jordanelva, så var han full av ondens kraft. Och så läste han ifrån Jesaja-boka: Herrens ande är över mig och han har salvat mig till att förkynna evangeliet. Själv om han talte full av onden, så ville de driva han ut för ett stup och ta livet hans. Det var en av grunderna till att han flyttade ner till Kapernaum vid Genesaretsjön. Men idag så mötte han människor som trodde på den han var. De skönna i hvert fall att han var en helt speciell profet. För han talte inte som de skriftlärde. Han talte med myndighet. Och de kunde känna det övernaturliga, på en måte vibrerte i atomer och molekyler som var runt dig. Och han stod inte och talte på kanten av sjön. Han gick ut i en båt och så satte han sig ner litt ifrån land. Och så fick han sjön och omgivelserna, så blev det som högtalare som bar stämma hans långt av gårde. Och efter att ha talt länge och väl till dig och få med dig det poängen. Först hörte de Jesus underviste och tale. De blev känt med hans röst. Och det är ett viktigt fundament för det som sker vidare. För Jesus säger nu: lägg ut på djupet. Och så kommer Peter och säger att vi har varit ute och fiskat i hela natt. Och vi har inte fått noko. Och den staden du vill vi ska resa till nå, där plejer inte det att vara fisk. Men på ditt ord vill vi likväl ge som du säger. För de hade hört han tala och de kände igen hyrdens röst. De förnämma att här var det mer än ett vanligt människa som talte. Därför la de ut och så kastade de garnet på andra sidan av båten. De handlade på Jesu ord. Och det att handla på Jesu ord, det är tro. Det är det livet består av som kristen, att handla på Jesu ord. Vi hör inte han tala direkt till oss, i hvert fall inte ofta, slik som de upplevde, men vi har det han sa nedskrevet i en bok i Bibeln. Och då fick de så mycket fisk att de grejde inte att ta sig av den själv, så de måtte tillkalla de andra båtlagen. Och de hållt på och säcke. De hållt på att gå under. Så vanskelig var att ta sig av hausten och fiskefangsten. Men om vi vandrar med Jesus, hvorfor får vi så lite fisk i förhåll? Hvorfor grejer inte vi att fylla upp alla våra bedehus, frikyrka och kyrka runt omkring i landet? Vi har brukt enorma summa, flera miljarder i året bara i statskyrka. Vi har proffa ansatte med långa utdanning. De är kloka, ja långt klokare än dessa lärosvägande till Jesus. Sockne prästa, prosta och biskopa, kyrkeråd.
Vi har råd og komitea, frivillige, og vi legger ned enorme mengder med arbeid og frivillig innsats og kristelige aktiviteter. Hvorfor får vi da så lite fisk når det er så enkelt som å handle på Jesu ord? Skal vi gjøre mer av det som ikke funker? Det skal vi bare fortsette å gjøre de samme aktivitetene som gjør at vi får akkurat like lite fisk? Eller skal vi tenke nytt? Skal vi kaste garnet ut på den andre siden? Da kan jo det hende at på den tiden så har fisken gått til den siden vi holdt på å kaste. Det er ikke alltid på andre siden svaret ligger, men svaret ligger der Jesus sier vi skal kaste. Og jeg liker ikke å bruke dette eksempelet igjen og igjen, men der var en ektepar som heter Lise og Ludvig Karlsen, som lykkes med fiskefangsten sin. De fulgte Jesu ord, handlet på det, og så kastet de ut garnet til de utslåtte, til de prostituerte, til rusmisbrukerne. Og de har fått fisk i 10.000-vis av gangen. Og det er vel de eneste i moderne tid som har fått fangst av slike mengder. Selv om det blir gjort mye godt arbeid i mange ulike kirkesamfunn, og vi nok opplever litt småfangster rundt omkring. Er det fordi vi ikke legger ut på djupet? Held vi oss inne ved vasskanten der det er trygt og godt? Jeg vet selv at jeg hadde ikke reist til Syria eller til Sierra Leone, lagt ut på djupet uten at jeg var sikker på at Jesus sa jeg skulle gjøre det. Vi legger ikke ut på djupet før vi er sikre på at vi hører Jesu røst. Men jeg tror en av de viktige tingene for å oppnå fiskefangst, det er å lære Jesus å kjenne. Lære å kjenne hans røst, og så går vi dit han sier, gjør det han sier, i stedet for å be han velsigne det vi har funnet på selv. Og da er det kanskje sånn at vi får så mye fisk i garn at vi må rope til deg inn i meg. Kom og hjelp oss. Hilsong, kom og hjelp oss. Grøden, kom og hjelp oss. Vi greier ikke å ta oss av alle disse fiskene. Her er så mange som vil bli kristne. Vi greier ikke å lære opp alle. Dere må komme og hjelpe oss. Det er drømmen. Og så kan vi legge merke til at når Peter opplevde denne fiskefangsten, så var ikke det fisken i seg selv som var det viktigste av ham, men han fikk et glimt av Jesus. Han fikk et glimt av hvem Jesus virkelig var. Senere fikk han se det fullt ut på forklarelsesberg, når Jesus viste seg i sin himmelske form og skinte klarere enn sola. Men nå fikk han et glimt. Og når vi får et glimt av Jesus, da faller vi på våre knær og sier, gå fra meg, Herre, jeg er en syndig mann, jeg er bare et syndig menneske. Og det er ikke på en fornedrende eller fordømmende måte, men det er på en måte som at du har gått og bært på noe med dårlig samvittighet, noe du gjorde galt en gang, og så får du endelig legge det av. Du erkjenner det faktiske forhold, men det gir så innmari godt å få legge det ned ved Jesu føtter og sier det som det er. I syndsbekjenninga løfter Gud oss opp og reiser oss opp. Det er ikke å trykke oss ned. Så når vi får et glimt av den hellige, faller vi på våre føtter. Som da Moses møtte Gud ved den brennende busken, så sa Gud, ta av deg på føttene, for du står på hellig grunn. Og Peter sto på hellig grunn ombord i båten denne gangen. Og når han hadde kommet til Jesus, da var det hans sin tur til å bli menneskefiskere. Når vi har blitt døpt og blitt opplært i kirka, da er vi en av disse som kaster garnet, kaster snora og fisker andre inn i Guds rike. Himmelske far, må du lære oss her på Stjernarøy og i Stavanger. Hvordan vi kan høre ditt ord, være sikker på at det er du som taler,
og handle og sette ut på djupet og kaste garnet der du vil, slik at vi kan få med oss så mange som mulig til himmelen. Amen.